God dag. Ja, god dag, ja. Det Viggo Bredesen som ringer. God dagen. God dag. Jeg har bare noen spørsmål angående den stillingen som salgskonsulent. Ja. Jeg ser at dere søker to salgskonsulenter i Norge, det riktig? Mm. Hvor det de konsulentene skal ha sitt virke? Utgangspunkt Gjøvik. Det noen nyopprettede stillinger, dette her. Hvor fortsatt på gutterommet? Hva sa du nå at det der... Vi har ansatt en salgssjef, vi har ansatt en key account og en... Jeg går aldri ut. Prater du med meg? Hallo? Hallo? Ja, key account, ja, og så... Mm. En produktsjef. For det, ja. Vi har hatt kroker og fluer og sånne... Jomfru. Hallo? Ja, hallo, ja. Snakker du med flere her? Nei, kroker og... Ja, mm. Flure og syvler, og så har ja. Vi, har vi hatt det til to... Jeg har aldri vært i Svinnesund. Det, ja. Det er noen inne på linja her, altså. Hva sier du nå til? Det er noen inne på linja her, så det er noen som snakker, hva sier jeg til? Åja, jeg hører ingenting. Ja, ok. Så kommer det noen som prater på jomfru, og noen som prater på gutterom inniblant, ser du, så det blir litt ugreit her. Så hva om... du snakker om nå? At det er noen som... Unnskyld. Det kommer innom noen som sier at jeg på gutterom, og så det noen som sier en, at jomfru og litt sånn, så det er en eller annen sak på linja. Passer det dårlig at jeg ringer nå, eller jeg bare beklager? Nei, det passer ikke dårlig, det bare noen som kommer inn på linja her. Får ikke her, en konto, ikke. Ja. Nei, ring på mandag, du. Ja, ja, ok. Jeg trodde, jeg skulle bare hatt noen svar her, skjønner du, på, ja. På kvalifikasjoner og sånn. Jeg har jo markedsføringsutdannelse. Nei, altså der vi i utgangspunktet først har aldri møtt Arne Skeie. Nå har jeg aldri møtt Arne Skeie komme inn på linja nå, så det er litt vanskelig forbindelse mellom oss. At du har aldri møtt? Arne Skeie. Nei, det har forstått ikke jeg heller. Nei, men det er noen som snakker inn på linja her, så det blir veldig vanskelig å holde en samtale. Jeg kan godt ringe tilbake på mandag, ja, altså, hvis det passer bedre. Det er ikke noe problem, altså. Gjør det! Ja. Mm. Ja, fint det. Ja, god helg. Ja, hei.